Hei! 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 Se! Det er Barbara Huggen! Se, det er Alla Chow! Alla Chow! Hei, morgen, god dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til... Oi, jeg har fått en ny bil! Jeg har fått en ny bil! Den er ganske bra, faktisk, men jeg tror ikke jeg skal ta den, Nei, jeg er riktig Peach. Min karakter, kjære seere, er jo Peach. Selvfølgelig. Min karakter, alle seere, er selvfølgelig Yoshi. Alle seere? Hvilken er det jeg pleier å kjøre med? Grønn på den jeg pleier å kjøre med. Hei! Hey. Og så pleier jeg å ha de bittesmå hjulene. Jeg husker aldri hvilke hjul jeg pleier å ha. Det er sikkert derfor jeg ikke får dette til. Ja, altså, bare så det er sagt, vi spiller Mario Kart 8. Og ja. Jeg har den fordi jeg er så mye dårligere enn dem at de bare skal... Og du tar den vinkeren, ja, du går på underdog. Ja, ja, ja. Selv om du er jævlig flink i det her. Nei, vi må ikke banne. Nei. Veldig flink i det her. Fy, banne! Nå har vi sittet og spilt dette her litt fra før, ja. Og da var du litt grovere. Veldig mye grovere, for det er de to som er med. Ok, og det Håvard at jeg skal bli skikkelig sint, så han vil ta opp det her nå, fordi sist gang vi spilte så ble jeg så veldig sint. Jeg tenkte da, det er affektert på noe som helst måte, bortsett fra glad da når jeg vinner. Jeg skal egentlig passe på at han bare driter seg ut. Ok, så jeg er Yoshi, du er Peach, og du er... Vario, som vanlig. Ja, da vet dere det. Og hvilke områder av skjermen er det vi populerer? Jeg er oppe til venstre. Ok. Jeg er et av de andre, da. Ja. Ja, altså jeg er det tredje da. Det eneste er nede til høyre, der er det ingenting. Nei, der er vi da, kanskje. Ja. Hvis du har redigert dette bra. Stort sett så er det jeg som er der, fordi jeg er som leder. Jeg er øverst til høyre. Ok, så jeg er der. Å nei, jeg glemte å... Å, shit! Og jeg trykket A i stedet for motorsykkel. Kom da, Yoshi! Kom da, Yoshi! Oi, jeg glemte at jeg trykket A i stedet for... Å, andreplass. Boing! Å, jeg skjønner ikke hvor jeg skal, jeg er mesteparten av tida. Mesteparten av tida? Å nei, det kommer rødt skall! Nei! Heiding! Nei! Var det deg? Heiding! Det er så frekt, det er. Tredjeplass! Nei! Det tar slapp av førsteplass. Sant, ta hva man skal ha. Hvorfor skal alle plage meg? Fordi du er så god, vet du, ikke sant? Nei! Drit i det der, da. Drit i det, ja! Akkurat det samme med meg. Jonas, shit da. In it. Fader, ass. I don't shit in anything. I'll shit in your bag. Except the toilet. Jeg er så sykt konsentrert. Akkurat nå, kjære seere, så blåser jeg litt i underholdningsverdien. Fordi det blåser jeg faktisk klare. Blåser litt. Så flyr du falsk her, liksom. Haha, du skjønner nei. Ikke. Nei, en rødt skal! Kjør! Ikke gyng. Fordi du kontrollerer ikke med bevegelse, så du kan ikke gynge så mye. Det kan være ingen som bare sører det. Så jeg har grønt skal. Hei, Jonas, ikke skumper. Ta bakover, da. Jeg tar bare opp for meg selv. Nei! Rødt skal. Daniel Lange lærte meg. Nei! Var det deg? Slutt. Ja, Daniel Lange lærte meg en gang at man måtte trykke på... hvilken knapp er det? En! Nei, jeg ble tatt igjen! Hvem var det jeg ble tatt igjen, da? Ja, hvilken knapp var det igjen, så den husker ikke jeg lenger nå. En. En? Ja. Eller bak. Du kan slede med bak. Men hvilken er det jeg hopper med? Som det liker å gjøre. Nei, det er det som føles ut som B, men som egentlig er 1. Hvor er den? Ved siden. Hvor er førsteplassen? Hvor er førsteplassen? Det er førsteplassen. Det er jo strålende. Svopp! Nå kan dere få litt spøkelse, folkens. Nei, jeg skal være rødt skall. Kjør da. Kan ikke tape opp mot disse her? Jeg vil si at min hovedtaktikk til det er å gjennomføre på en måte som gjør at jeg kan forbedre meg neste runde. Jeg vil si at min hovedtaktikk på det her er egentlig bare å slå dere. Ja, da er jeg egentlig fornøyd. Lykke til med det. Ja, men jeg skal slå Mario også da. Og hva skjer da? Hvis jeg første gang klarer det, så kan jeg ikke bli slått av en jævla AI. Gå da! Mario. Åja, han er nede i der hvor vårt tryn er. Sånn. Mario er jo under vårt ansikt, da. Boing! Åh, jeg er oppe i flyet! 1, 2, 3, hopp! Er du oppe i flyet, da? 1, 2, 3, hopp! Åh, nei! Se! Førsteplass! Du er ganske dårlig. Gå! Nei, jeg skjønner ikke hva som skjedde. Folkens, jeg pleier å være mye bedre enn det her, bare sånn det jeg har sagt. Ja, altså, så monoton... Du holder kontrolleren opp. Så monoton i stemmen, og så bare... Nei, jeg er ikke. Hei, jeg er Jonas, og jeg prater i veldig monotont toneleie. Det er egentlig bare fordi jeg synes det er veldig gøy å være spille et spill. Eller noe. Ja, men jeg skal klare det. Det var mye mindre snappy enn det du forestilte deg, tror jeg. Ja, det var det. Nei, kom igjen da. Jeg har tatt så sykt dårlig... Jeg er fornøyd med fjerdeplass. Boia! Jeg tror jeg har tatt feil bil. Jeg pleier å ha en helt annen bil. Boia! Jeg har en motorsykkel. Jeg kan ikke vinne med en motorsykkel. Dette kalles rekt.
Det er rekt. Ja, ja, det er rekt, jeg, men jeg det er bare si fordi at jeg gikk en med motorsykkel da, bare for å være snill mot de da. Uriktig, det, uriktig. Jeg kjører jo stort sett motorsykkel da, så... Ja. Rektig, ja. Rektig. Rekt. Er dette liksom sånn klipp-klipp? Eller er det... nei, vi er rett på, ja. Ja, ja. Ja, vi er jo litt sånn bak scenen og foran scenen og kamera og hele pakka. Ja, dette, du har sjuk i hodet ditt. Ja. Nå er vi under vann, ikke sant? Ja, det kan du drite en lang marsje, Jonas. Jeg hadde jo en hashtag rundt jula, og det var hashtag YOLOJUL. Sånn, YOLOJUL? Vi er under vann! Ja, men du lever jo bare... Ja, så you only live... Once jul? Du lever bare en gang i jula. Det stemmer ikke helt, da. Men... YOLOK, kanskje? Ah, YOLO LIVE ONE CHRISTMAS. Så skikkelig deprimerende jule-hashtag. Hvor er du, da? Det var jo bare... Åh, nei! Hvor er du, da? Hvem er det som kaster? Er du Yoshi eller er du Peach? Sjetteplass. Hvem er Yoshi og hvem er Peach? Jeg er Peach. Ok, da tar jeg Yoshi. Dette går jo... Klager du meg? Jeg har ikke gjort en flue for tre. Ja, men det var den nærmeste. Kaller du over for en flue? Ja, det lurer jeg også på. Kaller du meg for flue? Oi, fy søren, det var en bomrang. Ok, her er vi på land, det føler jeg. Ja, ikke sant? Fordi det som er problemet når jeg spiller Peach er at det er så himla lett. Og jeg kjører inn i andre folk som bare... Nei, hva? Jeg har en teori. Hva er det her for noe? Henrik, jeg har en teori. Siden du spiller Peach, er du litt transe? Transete? Ja. Henrik, jeg har alltid vært en transe. Altså, jeg er i en transe nå. Hvem var det som rapet? Det var meg. Yoshi, hvorfor ligger du foran meg? Av gode mengder laks, denne appen der. Jeg tipper jeg får noe greier som svir i stjert. Åh, sånn som den her, tenker du? Nei, jeg traff en jævla på danskallet ditt! Hjertesvi, det er mye! Jeg tror ikke jeg så den da den kom! Nei, ass! Nei! Men jeg tror ikke du så den. Åh, svart! Åh, så langt! Oh my god! Here we go! Here we go! Go, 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 go! Jeg får jo aldri noen sånne. Her fikk jeg en, da. Og det er jo aldri noe morsomt i disse pakkene jeg får. Jo da, alltid. Åh, så går jeg på danskall! Hvem hadde skallet her, da? Hvem fikk det? Ja, det var Mario. Det er jo ikke noe morsomt til, da. Jeg elsker når blekket liksom havner litt overfor, så man akkurat kan se hvor man kjører. Her fikk jeg en sånn boost-slap. Wow! Åh, nei, det kan... Åh, det er så unødvendig. Åh, nei! Fikk et blått skall i rassen, liksom. Ja, jeg jo. Yoshi! Ja, men jeg trengte ikke det. Jeg var jo på tredje plass. Du er på første og andre, Johan. Ha det ikke. Du føler at du deler den plassen med. Ikke nå lenger, Jonas. Nei, jeg skal ta deg. Jeg skal renge med deg. Ok, hvem treffer jeg med den, da? Men en ting, altså, folkens, hvis dere vil ha meg som banker Jonas i Counter-Strike, enten Source eller Go eller 1.6, så bare ta sifra, skriv i kommentarfeltet. Ja, det kommer aldri til å skje, i hvert fall. Skriv i kommentarfeltet hvis dere synes det er urettferdig at Håvard leder, og hvis dere mistenker altså, at Håvard er egentlig diskvalifisert. Det er fiksa spill. Og så kjører jeg rett på den satans bananen, ikke sant? Det er planlagt spill mellom meg og AI-ene. Ja. Det er egentlig ikke AI-er, det er Truls, og så styrer alle sammen. Jeg har kjøpt og betalt alle sammen. Blekkspruten Truls. Jeg skal bare si en ting, fordi jeg er headset hår. Kjør da! Content ID. Å, ja. Nei! Ah! Yes! Se på soundwavesa. Det er så sykt flaks. Fantastisk. Neste bane, gutta. Neste bane. Next race. Next race. Next race, chase. Next race. Drikk vann, folkens. Jeg drikker alt vannet mitt, jeg. Drikk vann. Jeg var egentlig sykt. Jeg holder over etiketten, for jeg er ikke sponset. Ja, vi er ikke sponset med å handle av det her nå. Skal jeg hjelpe deg? Nei takk. Nei takk. Ok, Electrodrum. Okay. Dette er en sånn musiker-greie. Jonas leder seg forover. Ja. Nå sitter du forbi. Nå sitter du utenfor kamera. Og utenfor kamera. Boom! Nei, jeg glemte å kjøre. Hvordan får du boom-start da? Du må time ordentlig. Jeg tar boom-start her, Du eier ikke timing, Jonas. Du vet at hvis du hopper på hoppene, sånn liksom trykker på knappen akkurat før du letter fra hoppet, så får du ekstra boost. Ja. Nei! Jeg gjør det hele tiden, ja. Hæ? Hvis du hopper på... Hvis du hopper på hoppene. Hopper på hoppene? Ja, altså rett før du letter fra hoppet. For det jeg ville være redd for, og som jeg ofte gjør i sånne spill, er at jeg hopper før jeg treffer hoppet, og så hopper jeg over hoppet og får aldri noe boost. Nei, det er problemet. Det er det jeg kan se på at jeg ville gjort, da. Men hvis jeg kommer til neste hoppet nå, som ikke er så veldig lenge... Nå skal man få smekk i trynet! Jeg venter. Nei, åh, sånn kjører vi på. Ligger vi på første, andre, tredje plass? Nei, det gjør vi ikke. Første, tredje, fjerde.
Ja, hvor er du da? Se nå, hopp, og så får jeg boost. Er du med her? Vær stille, Henrik. Jonas, hvor er du egentlig? Jeg synes jeg er så lenge siden jeg har sett deg. Det er mobbing! Ja, det vil jeg ta opp nå som vi sitter her allikevel. Når vi spilte med Joakim, så ble vi anklaget for mobbing av Jonas. Ja, og de sa de mobba meg. Er det så gøy å erte meg? Ja, fordi du blir så sur. Ja, men du er litt sånn... Jeg blir ikke sur, jeg er ikke sur i det hele tatt. Ja, men du ertes litt sånn på autopilot, Jonas. Ja, men jeg er ikke sur i det hele tatt, ja. Vi trenger egentlig ikke å gjøre det. Det er egentlig bare sånn naturlig, det bare kommer av seg selv. Åh, nå kommer det til oss. Nå traff jeg deg, da var det. Jeg er veldig fornøyd. Ja, det var veldig flaks. Ja, det var jo ikke flaks, det var utelukkende spil. Se nå. Boost. Nei. Boost. Whee! Ja, nå er du over med, du da. Ja. Du ligger akkurat foran meg, du. Ja, ikke sant? Av en eller annen rar grunn. Ja, men så hyggelig. Det lurer jeg litt på. Hvorfor skjer det? Hvorfor klarer han å ligge foran meg? Nei, fordi jeg er så lett til beins. Ja, nå ligger jeg foran deg, da. Jeg er en ekte prinsesse. Nå ligger jeg foran deg, da, så det er greit nok. Til beins. Lett til beins. Finished! Light to dogs. Boing, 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 boing. Den snakker på det. Oi, fader, jeg kjørte på bananskall. Det var Helga sin feil! Ta imot! Jeg må første se på meg, mamma! Jeg tror ikke moren din ser på den videoen. Jeg er helt sikker på den her, faktisk. Og så gir du meg den, ja. Ja, det gir deg fingeren. Rass, gir deg fingeren. Hvis du vinner nå, hvis jeg havner på tredjeplass nå, hvor langt er vi egentlig i runden? Det er siste runde, og det er ikke veldig langt igjen. Ja, men er det lenge igjen? Nei, men jeg tar han nå. Jeg får angst av det her, ass. Hva er det? Ta imot. Å, bananskall! Kjør da! Swoop! Nå skal du ta imot alle flammekulene mine. Hvis du vinner noen av oss, blir jeg dritsur. Nå sendte jeg et skall. Da blir jeg pist! Da blir jeg pist! Ja, da blir jeg best. Ta imot, Jonas! Ta imot, Jonas! Ta imot! Nei! Det er så stemmer! Nei, fjerdeplass! Det er jo faktisk ikke lov. Fjerdeplass kødder du med meg, eller? Det er fucking voldtekt av meg og mitt sinn. Vis litt respekt! Jeg lå først! Se på sandwavesa nå. Se på sandwavesa nå. Jeg var jo først da, og så kommer dere. Jeg var først! Jeg lå først hele faktisk tredje runden. Jeg var best den runden her. Hvorfor fikk du to? Jeg fikk tre. Helt sjukt, ass. Jeg kjøtt to på han, og så en på første mest. Hvorfor kaster du vannflaskene? Jeg får ikke drikke, jeg får ikke hydrere. Sånn at jeg vant. Det er sjukt. Jeg elsker deg, banen her. Rensfører mål ikke fra første til femte. Det er helt sjukt. Det var bare min feil. Hva faen er det? Nå står jeg stille, da. Du må trykke på gass. Ja, jeg trykket på gass og sprang hele motoren min. Det er knappen det står på. Det er bare sånn, la oss gjøre livet til Jonas jævlig. Det er alt. Ikke hos meg, da. Det er alt. Ta den forbanna. Så hvis du... Åh, det var litt... Åh, det var... Yes, takk! Du traff Donkey Kong. Ja, vær så god. Takk, sånn at jeg bare kan ligge først. Veldig hyggelig å spille med deg. Veldig hyggelig å være her med deg. Alle seere, vi elsker dere. De gikk Jonas akkurat nå, men... Nei, jeg elsker seerne. Jonas hater bare oss, sånn. Men hvis du hadde spilt med seerne, så hadde du jo hatet dem. Ja, men de kan jeg slå. Ha det, Peach! Ja, bare slå det, ikke sant? Jeg hadde ikke aldri slått seerne mine. Seerne dine? Ja, dine. Nei, våre, da. Jeg tror det er noen som er seerne dine. Jeg skal utelukkende begynne med solkanal, da. Jeg skal slutte. Ikke gjør det der! Ha det! Bye bye! Ha det! Den skal hete Bye Bye Hate Verden. Ta slutt å eksistere. Bye bye er teit. Ta slutt å eksistere .com. Wow! Wow! Hopp! Hva så teit skal jeg ha? Hopp! Veldig original kanal. Hopp! Ok. Hopp! Ja, boja! Smakk! Oi, ok. Ta slutt oppå! Oi, jeg kanskje er tre. Alle skal være med meg! Jeg får ikke lov til å være i fred. Jeg har sikkert ikke truffet han dritt, dere. Nei, jeg har ikke det egentlig. Jeg tar for tre. Så sinnssykt gull. Nei, jeg tar i mål, da. Så kastet jeg alle bananene mine. Jeg tar i mål, da. Åja, det er denne som er så surrete, fordi det er ikke noe laps. Nei. Det er derfor jeg tenkte bare, hvorfor kjenner jeg ikke igjen noe av det her? Hopp! Boom. Er det du som, Jonas, jeg er foran deg i hvert fall, det er jo enda godt.
Det her er mobbing, folkens. Si det til Henrik. Han mobber meg nå. Høysnivå. Han som får meg så sint. Henrik, hvorfor er du så langt bak? Jeg starter en kickstarter-kampanj. For å få Henrik sparka ut. For å kickstarte motoren din, for de spiller så dårlig, så du trenger en kickstart. Sånn ja, det er mål! Det er mål! Jeg ser mål! Jeg ser mål! Kom igjen da! Kom igjen! Men jeg har jo bare drittsykkel! Jeg går jo ikke fremover! Men jeg har en alt for treg sykkel. Å fy faen, det var langt! Det går alt for treg. Det må jo være rekorden. Hvor er det målet, ja? Der er mål. Nei! Kjør da! Hvem var det kjør, da? Kjør da! Nei, det er Jonas. Ja! Ja! Det er så sykt trekt det går da. Jeg skjønner ikke hvorfor du velger den her i gang. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg valgte den selv. Jeg trodde jeg valgte noe annet. Det er jo bare på grunn av det jeg taper. Nei, men tusen hjertelig takk for at du sitter på. Dette er det ferdig? Vært, ja, Alacho. Var det siste? Det var siste. Er det ikke en til? Nei. Med Bannerlegen. Husk å sjekke ut kanalen deres. Og sjekke ut Alacho. Oh, ja. Du er kanskje der allerede. Sjekk ut kanalen min. Den heter Bye Bye. Sigelkanal hans. Og så lik gjerne videoen hvis du likte det. Så abonner på kanalen hvis du ikke har tatt den. Og kommenter gjerne under hvis du hadde noe på hjertet. Jeg kommer til å klikke like. Enten vi sånn, elsker dere! Enten sånn eller sånn. Og hvis du hadde noe mer på hjertet, så kan du egentlig bare kommentere det. Bare gjør det. Da-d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 a